Ja, president, regjeringen har jo børstet støv av et gammelt SV-forslag om flypassasjeravgift, og selv om Jan Tore Sanner i sin tid kalte forslaget gammeldags, så kaller jo finanspolitisk talsperson i Høyre dette her for god klimapolitikk, og da må jo jeg konkludere med at da er det god gammeldags klimapolitikk, president. NHO klarer ikke helt å bestemme seg for om forslaget har null effekt, eller om det har helt enorm effekt. Så derfor prøver de å hevde begge deler. Men det er jo sånn at skal vi kutte transportutslippene med 40% innen 2030, så må vi få flere til å velge toget og færre til å ta fly. Og i min naivitet så trodde jo jeg at poenget med en flyavgift var å få færre mennesker til å ta fly. Så derfor, derfor har jeg et spørsmål til statsministeren. Håper statsministeren at avgiften skal ha null effekt eller ha høy effekt? Statsminister Solberg. President, jeg håper at kombinasjonen av de tiltakene vi gjør på dette, som vi har begynt på noe mer som kommer, betyr at man har stor effekt på utslippene. En av effektene er jo blant annet det som er nevnt, at vi har foreslått at i forliket på Stortinget så har man lagt inn 25% reduksjon i landingsavgiftene hvis man bruker altså biodiesel, biodrivstoff innblandet. Det vil bety også mindre utslipp. Vi er opptatt av å påvirke adferd. Så vil det kanskje være at noen som i dag tar fly vil vurdere å reise på andre måter, eller vurdere om det møtet kan tas gjennom moderne kommunikasjonsmidler som vi bygger utover hele landet, og som jo kanskje vi alle kunne brukt mer av med jevne mellomrom, og da får du noe mindre flytrafikk ut av dette.